Hallo, mitt navn er Stian Blipp. Velkommen hjem til meg, og velkommen til tredje og siste episode av Coke Studio Secret Sessions i år. Jeg er jo Coca-Cola-ambassadør, og i dag så får jeg besøk av en av artistene som skal opptre på Coke Studio Secret Sessions, som er en konsert med skamfete artister holdt på en helt hemmelig lokasjon. Det er spennende. Artisten jeg får besøk av i dag, det er, trommevirvel, Marco Sir. En veldig spennende R&B-artist med mange, mange talenter. Jeg håper at jeg klarer å lure han til å spille litt musikk for meg i dag også. Jeg gleder meg til å møte han. Kom an! Hella, hella! Hella! Jeg vil også bare begynne å skryte deg. Er du god på å ta imot skryt? Ja, som passer. Det er som passer, ok. Ja. Du virker som en genuin artist. Okay. Og med det mener jeg at det er noen som har lyst til å bli artist, så derfor lager de musikk. Mm-hmm. Men du virker som at du elsker å lage musikk, og derfor blir du artist. Ok, hei. Tusen hjertelig. Er det riktig? Ja, det er for så vidt sant. Ja. Jeg har liksom alltid på en måte bare hatt lyst til å skape og lage greier. Ja. Og så har på en måte alt det andre fulgt etter. Mm. Ja, for du lager låter, men du spiller instrumenter. Det virker som om alt der det er musikk. Så er det sånn, ok, gi det til meg. Kan jeg lære meg det? Kan jeg få være med deg og synge? Kan jeg være med her? Ja, ja, 100%. Jeg har liksom prøvd å være som mest mulig out there. Mm. Og jobbe med mest mulig folk. Og spille mest mulig. Og uten å være artist selv, så bare, jeg tror at det er veien til å kunne være artist i 30 år. Da. For det vil være ups, det vil være downs. Det vil være perioder der man er 4 år. Ja. Ikke få til et album, ikke få til ting, men så lenge man har den kjærligheten for musikken og lager den, så tror jeg man er good. Så bare jeg har på en måte vært artist i et år, liksom, på en måte. Men jeg har merket allerede liksom, at det er viktig å bare kunne holde fast i det der og like å skape. Mm. For hva liker du best? Eller, du må ikke velge, men hva liker du best av å stå på scenen og framføre det du har, eller å sitte liksom, i laboratoriet og lage ting og tenke sånn, uff, dette kommer folk til å få høre en gang. Det er sånn the best of both worlds. Ja. Men jeg tror liksom det å stå på scenen er det jeg elsker mest. Mm. Men dagen jeg står på scenen er det jeg hater mest. Ja, men jeg tror jeg har sikkert stått på scenen over 1000 ganger. Ja. Men hver eneste gang, kvarter før, så er jeg sånn, skulle tatt en utdannelse. Ja. Skulle bare blitt regnskapsfører eller et eller annet shit. Altså dette her, hver gang. Ja. Ja, men det er jo det som er deilig også. Ja, men det er sykt ass, at det bare aldri forsvinner liksom. Ja, jeg håper ikke det forsvinner. Hvor lenge har du beatboxet da? For lenge. For lenge? Ok. Jeg føler det. Okay. Som en mann midt i 30-årene, så føler jeg at det er noe jeg burde gitt med meg. Ok, nei. Ja, men nå har det liksom fått en oppsving igjen. Nå synes jeg det er kjempegøy. Ok, ja, jeg er keen på å høre. Jeg har ikke hørt noe. Jeg har ikke hørt det live. Nei. Det er første gang vi møtes. Ja. Så det er liksom, jeg er keen på å høre det. Ja, skal du putte meg on the spot? Nei, kanskje ikke. Kanskje, vi får se da. Du, jeg har et sted nede som ikke veldig mange folk får lov til å komme inn på. Ok. For det er liksom my holy place. Okay. Det er der jeg lager ting. Det er der jeg koser meg. Uh-huh. Har du lyst til å komme og se det? 100%? Ja, kom an. Let's go! Her finnes det en hemmelig inngang. Ok. Klarer du å komme deg inn? Dette ser jo ut som en dør. Dette er et eller annet. Det er ikke lov å ødelegge. Ok. Nei! Kom an da. Ok, vent da. Jeg føler Sherlock Holmes. I og med at du stelte deg der, så føler jeg at det er liksom her borte. At jeg står og blokker det her. Ja, at det er en eller annen knapp. Kanskje inni 10 sekunder. Føles som, det her er Virgus-logoen, sant? Ja. Og den beveger på seg. Det gjør han, men det tror jeg bare er litt poor construction. For det er sånn 1000, det er jo sånn der, oh my god, jeg tror faktisk jeg kunne stått her for alltid, ass. Ja. Vil du komme inn? Ja. Jeg vet. Her har jeg byttet ut en skrue. Nei! Ok, er du klar? Ja. Welcome. Det er jo umulig. What? Vilt. Jeg er sånn, jeg hadde vært her hver dag, altså. Ja. Altid. Og jeg er det. Ja, det er det. Ja, ikke sant. Altså, hver gang kids har lagt seg, jeg må ned og jobbe litt. Ja, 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 det er det. Du spiller jo gitar. Ja. Så jeg må ikke holde den. Kan jeg få høre litt klimpring? Nei, det er liksom, jeg er dårlig on the spot, da. Men hva spiller man litt mer? Nei, men ikke det du føler. Ok. Føler du en sånn fyr som kan klimpre det du føler? Det som er litt sånn fun fact, er sånn at jeg kan det jeg trenger. Ja, ja. Vet du hva jeg mener? Ikke det du trenger, da. Nei, jeg trenger, skjønner du? Ja, ja. Ok. Kan jeg få ligge en liten bit på den? Ja. Ok.
Det er sånn. Lov meg at du aldri slipper taket. Ah, nei, okay. Altså, vet du hva? Du får ikke lov til å si at jeg kan bare det i treet. Du spiller megafint. Ja, men det er litt sånn der... Jeg synes det er vanskelig å spille og synge samtidig, for eksempel. Gjør du det? Sånn, ja. Men du, du skal spille litt etterpå, sant? Jeg må nesten det, da. Du tar en låt? Ja, jo. Ja. Kanskje det? Ja, det hadde vært skamfett, altså. Ok. Da ringer dere venner, spør om dere kommer i hagen her. Ok. Så rigger vi oss litt opp der. Ferdig. Ja, det er skamfett. Ja. Og du skal spille på Coke Studio Secret Sessions. Mhm. Har du peiling på det? For jeg har ikke fått vite på det. Jeg har faktisk ingen peiling, altså. Nei, sånn... Jeg har faktisk ingen peiling. Hvor tror du det, da? Det må jo være ganske jevnt, eller kanskje ikke, jeg vet ikke. Nei, vi fant jo ut i stedet at du ikke er så flink til å finne jevnt til stedet. Nei. Det er jo så dårlig. Ja, sant. Ja. Det som er greien er at folk kan jo faktisk få billetter dette. Mm-hmm. Så jeg må bare bruke anledningen til å si at dere må laste ned Coca-Cola-appen. For da kan dere få billetter til Coke Studio Secret Sessions. Og det tror jeg du ikke har lyst til å gå glipp av. Jeg tror det er en ganske unik opplevelse. Skal vi gå ut i hagen? 100%. Rigg oss til. Kanskje jeg ringer en gitarist? Gjør det. En kompis ja. Som spiller litt bedre enn meg. Jeg tar hintet. Okay. Ta hintet. Ha det bra. Nice. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Hey, hey. Forlater du som at det er fint? Jeg er med deg, fanget i et mareritt. Alene, for hver gang jeg trengte deg var du aldri her. Selv om jeg hadde offret meg selv for deg. Hva han skulle gi for meg, se det. Hey. Jeg har vært blind for deg lenge. Og jeg har forstått at dette ikke går for alt. Jeg har hørt, jeg er sant. For du så meg falle over kanten. Jeg har tatt, du vant. For det er kun jeg som ser tilbake. Alt har gått så fort, så fort, så fort. Jeg visste det var dumt, så dumt. Du så meg falle over kanten, wow. Burde kanskje hørt på de menn. Hey, sa jeg aldri skulle la deg gå. For jeg trodde du var different inne, inne. Men du gjør aldri opp, og jeg klarte ikke å se det. Først når jeg forstår hva de virkelig mente. Allting stoppet opp, dagen jeg var den som trengte deg. Og jeg har forstått at dette ikke går for alt. Jeg har hørt, jeg er sant. For du så meg falle over kanten. Jeg har tatt, du vant. For det er kun jeg som ser tilbake. Alt har gått så fort, så fort, så fort. Jeg visste det var dumt, så dumt. Du så meg falle over kanten. Hey, yeah, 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 yeah. Du så meg falle over kanten. Yeah, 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 yeah. Du så meg falle over kanten. Tusen takk.